Jeg mener så absolutt at vi alle skal pålegge oss selv et ytringsansvar, men jeg mener ikke at det skal innføres ytringskontroll. Å utøve ytringsansvar og utøve ytringskontroll er naturligvis to helt forskjellige sakskompleks. Ytringsansvar har å gjøre med intellektuell modenhet, ytringskontroll dreier seg om sensur og er grunnleggende sett en undertrykkelsesfunksjon. På grunn av relativt stor innvandring til Norge over de siste 20 årene, der en betydelig del av denne innvandringen er fra fjernkulturelle land, i land der reell ytringsfrihet er en illusjon, har Norge fått en ikke ubetydelig tilvekst av folk som kommer fra det ekelige forsknings.no kaller umodne demokratier, og mange av disse nykommerne er oppvokst i samfunn preget av en autoritær og patriarkalsk kultur, og der ytringsfrihet er sterkt undertrykt, og det er ganske mange mener at den bør være sterkt undertrykt når det gjelder religiøse og kulturelle spørsmål som sterkt involverer følelser av ulike slag. Umodne aspekter ved demokratiet er således blitt en del, og men foreløpig en forholdsvis liten del av det norske demokratiet, og det er en utfordring som må møtes med et tankesett og med handlinger som er noe forskjellig fra før innvandringen fant sted. Det dreier seg blant annet om hvordan en skal møte det autoritære tankesettet med demokratiske løsninger, og om å hegne om frihets- og likhetsidealene, samtidig med at alle former for intoleranse motarbeides. Krek har utstedt en fatwa mot de to kurderne som brant noen sider av Koranen. Disse sidene er fra kapittel 8 i Den hellige bok, 75 skriftsteder som omhandler krig, og som tilhører den såkalte Medina-perioden. Det er nettopp disse skriftstedene som Hussein henviste til da han på slutten av 80-tallet tok livet av mer enn 180 000 kurdere med sennepsgass. Krek har utvist en slik fatwa med henvisning til ytringsfriheten hos oss, en ytringsfrihet han prinsipiell er imot og ganske enkelt forakter. Og det er den nye utfordringen som følger med innvandring. Det er noen, og kanskje ganske mange, som bruker ytringsfriheten som en skalkeskjul for å fremme interesser som, hvis mulig, ganske enkelt vil ytringsfriheten til livs. Krekar visste meget godt at en norsk rett ikke ville si rett ut at det som står i Koranen er forkastelig og ubrukelig som rettesnor for både moraletiske og rettslige vurderinger. Og derfor ble ikke kurderne tilkjent erstatning, noe de normalt ville ha fått hvis ikke det innebygd i beslutningsgrunnlaget ligger en fordekt antagelse om sårede følelser, tyranni. Avgjørelsen er en indikasjon på at overveielser om religiøse følelser har gjort sitt inntog i norske rettssaler.